Hei dere. Skal jeg bruke likevel eller derimot? Dere har kanskje vært i tvil om hvordan dere bruker disse ordene noen ganger, og det forstår jeg godt. For det er jo sånn at dette er jo ikke helt forskjellige ord. Likevel og derimot er begge adverb, og adverb som handler om kontrast. Kontrast, ikke sant? Det motsatte, for eksempel svart og hvit, kald og varm. Men disse to ordene betyr ikke helt det samme. Man bruker de på litt forskjellige måter. Så nå skal jeg vise dere noen eksempler. Vi tar likevel først. Likevel, det handler om en logisk kontrast. Hva som er logisk logikk. Hun er ikke sulten. Likevel spiser hun mye. Så det som er logisk kontrast her er at hun er ikke sulten, men hun spiser. Så sulten og spiser. Hun spiser likevel. Hun er veldig gammel. Likevel jogger hun hver dag. Så man tenker kanskje at hun er veldig gammel, da er hun ikke aktiv. Men kontrasten er at hun jogger hver dag. Ok, det er en logisk kontrast likevel. Og så er det da derimot. Og derimot forteller om en forskjell, men ikke en logisk kontrast. Så det handler ikke om samme ting. Eksempel, norsk er favorittfaget hennes på skolen. Hun liker godt norsk. Derimot liker hun ikke historie. Så norsk og historie er to forskjellige ting. Okay? Så det har ikke noe sammenheng. Det er norsk er et fag, og historie er et annet fag. Helt annet fag. Andre eksempler med derimot. Jeg snakker engelsk. Derimot snakker jeg ikke arabisk. Så engelsk er et språk, arabisk er et helt annet språk. Så ja, her, det handler om språk, men det er ikke knyttet sammen. Setning nummer to handler ikke om engelsk. Det handler om arabisk, som er et annet språk. India er veldig stort. Norge er derimot et lite land. Så ja, det handler om land, men det er ikke noe logikk mellom disse to. India er et land i Asia, Norge er et helt annet land i Nord-Europa. Okay? Så det er en kontrast, men det handler om forskjellige ting. India er India, og Norge er Norge. Okay? Så likevel handler om en logisk kontrast. Derimot handler om to forskjellige ting som ikke har noe med hverandre å gjøre. Så jeg håper at dette her ga deg en logisk forklaring, og at du nå klarer å bruke likevel og derimot riktig.